Hei, hei alle sammen! Da skal vi snakke om 5 dager til sovepenger. Åh, jeg bare elsker sovepenger. Jeg ser jo nå at jeg skulle kanskje ha gjort ren whiteboarden min, men bare don't mind that, ikke bry deg om det, for vi skal jobbe med noe helt annet. Så det står fokus bak der, så vi får fokusere. Så hvor du henne I forhold til sovepenger? Aller først, hva sovepenger? Før så brukte jeg uttrykket passiv inntekt, men det var så mange som misforstod det, og tenkte at vi skulle ikke gjøre noen ting. Vi skulle bare trylles, og så skulle vi plutselig ha masse penger på konto. Og det vet vi jo, det jo skam, for å si det sånn. Det ikke noe sånn som finnes. Ja, du kan vinne I lotto og alle de tingene her. Men det handler jo om å gjøre en innsats en gang, og så kan du få en inntekt som kommer igjen og igjen og igjen. Også når du sover, eller spiser lunsj, eller på tur, eller gjør andre ting. Sant? Så jeg pleier å se på det som, hvis du husker fra, det sirkus, hvor du har det her, du hiver opp de her fatene, og så begynner du å spinne, og så ser du hvor mange du klarer å ha der å spinne. Og da tenker jeg, det litt sånn som det med sovepenger. Vi skal snakke om 5 dager til sovepenger. Jeg skal dele en pdf her, du kan få den ved å klikke under her. Hvis du ser på YouTube, så hopp inn på isa.no, så vil du finne lenken her. Men hvis du ser for deg det her som spinner, ikke sant? Så trenger du å få den I gang først. Du trenger å få den til å spinne først. Og når den spinner, så kan den spinne ganske lenge på egen hånd. Og så kan det hende at den plutselig begynner å spinne saktere. Og da kanskje må du bort litt der igjen for å få den til å spinne igjen. Og litt sånn det med sovepenger. At du aktiverer det, og så spinner det. Kanskje har du en annonse eller et eller annet som funker, og så går det 2 uker, og så funker den ikke helt lenger. Du får ikke den inntekten, du får ikke de resultatene som du ønsker deg. Ja, men da trenger du kanskje å gå inn og gjøre om litt på annonsen, gjøre om litt på en video, eller en tekst, eller et eller annet. Så la oss dykke inn I sovepenger. Jeg skal ta og dele med deg denne pdf-en her. Så jeg tenker at, vet du hva, det noe med å komme inn I sovepengemodus. Fordi at, la oss si at du har en fast jobb, eller du ikke jobber, eller du gründer, eller hva enn det for noe. For noen mennesker så vil sovepenger være en ekstra inntekt, sant? Som gir kjærkomne tusener på konto hver måned. Og for noen så blir det faktisk en jobb hvor man går all in med sovepenger, og noen har det 50-50. Alt jo opp til deg, ikke sant, hva du ønske. Så skal vi se om teknikken funker her. Og vi får den her sånn 1000 ting samtidig her, så jeg faktisk litt spent. Litt I 110 kommer fra Kjelløya opp til Sørland. Her skal vi se om vi kan få den I full skjermmodus. Det tror jeg skal gå helt fint. Yes! Der ser det ut som så lykkelig, vet du, når ting funker. Så sovepenger på 5 dager. Hvis du på isa.no nå, grunnen til at jeg sier det at den broadcastes jo på YouTube også, det kan være noen som ser den på YouTube. Men anyway, hvis du ser den her nå, så kan du klikke på lenken under, og der står det fornavn og e-post, så får du den her pdf-en av meg. Så jeg skal gå gjennom den pdf-en, hvordan du kan få sovepenger på 5 dager. Og noen vil kanskje tenke, ja, men det der bare 5 dager, ikke det litt lite, ikke det litt stressende, ikke det litt kort tid. Vet du hva, jeg håper at når du ser det jeg vil vise deg I dag, at du ser at, jeg kan faktisk få det til på 5 dager. Og jeg har skrevet 5 dager for å sette fart I rumpa på folk. Du kan gjøre det på 8 dager, 10 dager, 1 måned, selvfølgelig alt opp til deg. Men det faktisk mulig å få det til på 5 dager, og faktisk enda kortere. Jeg har ofte gjort det på bare 1 dag, men nå jeg litt sånn dreven inn I det her. Så sovepenger på 5 dager, aller først. Før vi dykker inn I din her teksten som står her, så har jeg lyst til å spørre deg, hva vil du bruke det til hvis du skulle få sovepenger? Hvis du skulle få sovepenger på 5 dager, eller rett og slett aktivere sovepenger, hva vil du bruke de sovepengene til? Hva det du ønsker å gjøre med de pengene? Fordi at det handler jo ikke om penger. Penger tall på en nettside og alt det her, det handler om resultatene, hva det du vil gjøre med det, sant? Hva det du ønsker å gjøre med det.
Så la oss gå inn i systemet her. Jeg ser at jeg hadde lagt egentlig på en sånn Facebook-chat her, men jeg har sikkert ikke lagret den, så det ikke så farlig. Da får vi putte den på etterpå her. Vi bare kjører på. Så skal jeg passe på for chatten på, til neste livesending. Men du kan klikke den på YouTube hvis du har lyst til å chatte. Så, sovepenger på 5 dager. Hva skal du bruke det til? For du trenger å bli giret på det. Sant? Hvorfor i alle dager skal du gidde? Hvorfor skal du orke å skaffe deg sovepenger? Så la oss hoppe inn i dag 1. Og sovepenger dag 1 handler om freebie. Det handler om å skape noe som gratis. Og jeg vet da, hvis du i business allerede, så har du kanskje oppdaget, eller kanskje har du selv laget deg et lite produkt. Og det flere nå som kutter ut freebie, altså en gratis ressurs, et gratis materiale av noe slag, og så går de kun over på små produkter. Og det kan du også gjøre selvfølgelig. Du kan faktisk hoppe over dag 1 hvis du vil, da kan du gjøre det på 4 dager. Men bare sånn at du oppspår det, at du trenger ikke å bruke freebie. Så, men i hvert fall, freebie er noe gratis. Og uansett hvem du er, uansett hva du har gjort tidligere, uansett hvilken situasjon du er i dag, så kan alle sammen skape sovepenger. For hva handler det om? Jo, det handler om noe du kan. Det handler om din kunnskap, men aller mest din passion. Så hvis du tar tak i en av dine passion, du kan for eksempel skrive ned en lista på ting du har kunnskap om innenfor dette temaet som du brenner for. Sånn som jeg brenner for sovepenger. Så den freebien her, den har jeg laget på 1, 2, 3. Jeg bare ble sjokkert at jeg plutselig fant den, for jeg jobbet med VIP-en og mastermind. Oi, jeg har jo en freebie som jeg ikke har brukt. Så bare, oi, den må jo få den ut, ikke sant? Så det noe med at når du har passion for noe, finn ut hva har du kunnskap om, hva har du lidenskap for, hva er det du kan gjøre uten at du blir stresset, at du bare synes det gøy, sant? Jeg synes det kjempegøy å sitte her og sende en live og snakke om sovepenger, sant? Så finn det mest opplagte du kan hjelpe andre med i din passion. Akkurat samme som den freebien her, den en how-to. Den en som guider deg gjennom hvordan du gjør det. Men noen ganger så kan det være enda enklere. Hva er det mest opplagte folk lurer på som du har kunnskap om? Og så formuler det her til noe som faktisk løser et problem. Akkurat samme som denne freebien. Hvis du følger oppskriften i den freebien, så kan du faktisk løse problemet med flere inntektskilder. Du kan løse problemet med med penger på konto, det å få mer penger på konto. Sant? Så lager du en amazing, men enkel freebie. Ikke gjør det komplisert. Denne freebien her, den består av 4 sider. En forside, og så er det 3 sider med tekst. Og så skulle det vært en siste side med en call to action, men den bare rakker rett og slett ikke å lage før jeg skulle på live, for at det skjer så mye spennende her, så tenker jeg, ja, skit i det. Da formulerer jeg call to action, ikke sant, i stedet for siste siden. Og så kan jeg oppdatere den etterpå, ikke sant? Så ikke tenk at, det må være perfekt og alt det her, og skal du sånn og sånn og sånn. Nei da, good enough. Få det ut, sant? Så hva er en freebie? Det er noe gratis som løser et problem til dine kunder, altså til dine følgere. Eller, og så kan du tenke, ja, men jeg har ikke noen følgere i seg. Ingen problem, ingen fare. Jeg skal fortelle hva du kan gjøre i stedet. Annonser, sant? Du kan starte med 0 følgere, 0 firmasider på Facebook, 0 sosiale medier til stedeværelse. Du trenger faktisk ikke sosiale medier til stedeværelse. Du kan operere kun med annonser. Og det her kan du også bruke til network marketing, også faktisk for de som lurer på det, hvor du lager en freebie og noe produkt, og så fører det til network marketing også i tillegg. Så jeg vil si, ikke juks å lage den her til slutt, for det vet jeg at det mange som gjør, i hvert fall folk jeg jobber med, og folk som jeg vet, at man lager freebie til slutt, og så lager man produkter først. Men vet du hva? Sjansen er større for at den blir av dårligere kvalitet, og du får ikke de resultatene du ønsker deg. Så jeg lager alltid freebien først, og går all in og lager en good freebie. Men den skal være enkel. Jo enklere og mer resultatorientert, jo bedre. En freebie kan være en PDF, en video, en lydfil. Det er ikke formatet som er det mest viktige, men resultatet det gir, ikke sant? Om du formulerer det på en lydfil, eller en PDF, eller en video, who cares, sant? Det spiller ingen rolle. Det viktigste er hva folk får ut av det.
bruk god tid på å finne en super titel på din freebie, fordi at vi har det så himla travel, ikke sant? Så når jeg sier 5 dager til sovepenger, så kan det trigge mennesker fordi man bruker tall. Så veldig bra å bruke tall på, i hvert fall på en del av freebien man lager, så passer det godt å ha et tall. Fordi at du har bare noen sekunder på å få folk til å stoppe opp, sånn at folk skal kjenne på følelsen at ja, takk, en av den. Så at når jeg sier 5 dager til sovepenger, så kan de som har lyst på sovepenger, kan kjenne, oh yes, please, det vil jeg også. Jeg vil også investere 5 dager og få sovepoenger. Jeg med. Tell me. Fortell meg hvordan skal jeg gjøre det. På slutten av din freebie skal være en call to action. Hvilken action ønsker du at de skal ta etter å ha sett din freebie? Sant? Her legger du lenke til det stedet hvor du vil de skal klikke. La det stå åpent og kom tilbake etter dag 3 og legg inn lenka. Så du kan si at... At det jeg sier nå at la det stå åpent og komme tilbake etter dag 3, det betyr at du i gang med de 5 dagene, ikke sant, i forhold til sovepenger, så har du lenka på dag 3. La noen andre se din fribli, du blir ofte blind på egen, så send det til noen du kjenner. Og hvis noen har frykt for det, always do what you are afraid to do, fordi at det det som bringer deg til noe annet. Og når jeg sier sånn call to action, så har jeg jo synda selv, men alt ettersom når du ser denne videoen, så ligger det kanskje en side 5 der. Men nu formidler den muntlig, sånn. Så ikke stress om du glemmer noe, det ikke farlig. Sånn, hvis, la oss si at du har gjort sånn som meg, eller ikke nådd å legge den siste siden, så kan du sende en e-post etter at de har opptatt inn at hei, vet du hva, call to action har sånn og sånn og sånn, ikke sant? Så... Skal vi gå på sovepenger dag 2-4? Og det handler om å skape produkter. Og du kan kanskje tenke bare, what? Produkt på en dag? Slapp av, chill. Her trenger du å dykke inn og sjekke hva du allerede har. Kanskje har du noe halvferdig eller ferdig som du har glemt. Se tilbake. Og hvis ikke, se neste punkt. Har du ikke skapt noe enda? Ja, perfekt. Det du gjør å se på din freebie. Der har du antagelig sagt hva de skal gjøre, men kanskje ikke hvordan. Sant? Så som dere vil få en call to action med, akkurat nå sier jeg også litt hvordan, men jeg viser ikke skjermen, jeg går ikke inn i det tekniske, og jeg tar ikke, sant? Her det begrenser hva du rekker å gjøre på en livesending eller på en freebie. Sant? Så du kan se hva blir neste naturlige steg etter freebien. Det ofte veldig, veldig opplagt, ikke sant? Så om jeg sier, ok, sovepenger på 5 dager, vil du at jeg skal hjelpe deg mer med sovepenger? Vær så god, da kan du kjøpe det, bla bla bla, sant? Sånn at det blir en naturlig overgang i det, sant? Så kan du skape et produkt som så billig at de ikke tenker på det en gang. Det kan koste 49 kroner, 99 kroner, 200 kroner, 400 kroner, hva enn det ut fra det du leverer, ikke sant? Og formatet, skal det være video, skal det være lydfil, men hva det du liker? Liker du å skrive, liker du å lage video, har du lyst til å bruke lyd? Har du aldri før laget video, men tenker, vet du hva, jeg tror faktisk jeg passer best på video. Og så tenker du, men det skal være så perfekt. Nei, drit i det. Ta opp telefonen din, skaff deg et stativ, nå hadde jeg ikke stativet mitt her. Skaff deg et stativ, filme, liggende, trykk på rekk, og så starter du. Sant? Det ikke verre enn det, for når alt kommer til alt så folk interessert i innholdet. De driter i hva slags genser du har på, hvordan håret ditt ser ut. Sant? Det handler om å gi folk innhold. Sant? Du kan også for eksempel dele skjermen, ikke sant? Og lære folk at gjør sånn, lag deg en PowerPoint. Og lyd, det bare å klikke på, kjempelett, sant? Dag 3-4 så skaper du et produkt nummer 2 og bare, what? Produkt nummer 2? Yes! Fordi husk at hvis du skal ta for eksempel 300 kroner for et produkt, så det ikke all verden du skal putte inn i det produktet. Du skal hjelpe dem med et enkelt lite problem. Og nå sier jeg jo koko, fordi at jeg pleier alltid å overlevere masse, så når folk kjøper noe for 300 kroner for meg, så det i bøtter og spar. Men du skal overlevere litt, ja, men du trenger ikke å gå bananas, for å si det sånn. Så du bruker dag 2 på å skape et lite produkt. Og da kan du si at det som skjer da, at du jo får betalt for at folk følger deg, for at folk blir mer kjent med deg. Sant? Dag 3-4, hopp inn og så lager du produkt nummer 2. Og det kan koste, altså jeg skrev 199-499, det er en stund siden jeg har laget den her, jeg ville sagt 1000 kroner nå, eller 770, jeg ser at det ligger en slags sånn grense på når folk...
folk nærmer seg 770, går veldig, veldig bra på små produkter, og, men flere og flere lager også den her på automatikk med produkter som koster et par tusen også. Det kan du veldig gjerne gjøre. Jeg har produkter som koster 1770, som ute og tikker som bare det, sant? Men da trenger du å gi litt grann mer gratis innhold for at folk skal kjøpe veldig ofte, sant? Så det her handler om å komme inn I en modus, sant? Du bare tar action. Det utrolig hva du kan skape, fordi at du har kunnskapen, du I passion, du I flyten, sant? Og du trenger bare å pakke det inn. Så gå inn I den der modusen hvor ingenting kan stoppe deg. Du faktisk nesten I mål, sant? Og når du har gjort det her, test produktene dine, sant? Les, hør, se gjennom at alt som det skal. Rett opp feilene, jobb med innpakninger og designet. Så... Og så skal jeg begynne, don't deliver product, deliver an experience. For det det vi ute etter. Vi ute etter å få en eller annen opplevelse, en eller annen transformasjon som kan hjelpe oss til noe annet. Så, det var dag 2-4. Jeg håper at du ser at dette faktisk mulig å gjøre. Blir du overveldet, pust, skriv inn fornavn og e-posten, så får du denne pdf-en av meg. Så kan du bare klikke deg gjennom og hake av etter hvert som du gjør ting. Og jeg sikker på at du har hatt noen ideer, jeg sikker på at du har noen tanker. Kanskje har du noe halvferdig, kanskje har du sant, et eller annet. Det handler om å bestemme seg dag 1, 2, 3, 4, 5. Sant? Dag 1, skap denne freebien noe gratis. Se hvor enkelt jeg har gjort det. Med bare tre sider her og en forside som jeg laget I Canva. Veldig, veldig enkelt. Canva.com. Jeg elsker Canva.com. Dag 2-4, sant? Dag 2 bruker du, dag 1 freebie, dag 2 bruker du på å skape det første bitte lille produktet. Dag 3 og dag 4 bruker du på å skape neste produkt. Eller du kan skape ett produkt. Alt ettersom hva du ønsker. Du kan bruke tre dager på å skape ett produkt som koster 470 kroner, sant? Det her bare en mal. Det her bare et eksempel, det her bare et forslag. Så, sovepenger dag 5, teknisk og salg. Og med det, sant, så skal vi gå inn I, for det jo der det ofte stopper opp for folk, ja, men jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det her, jeg vet ikke hvordan jeg skal få det her til. Og da vil jeg bare si til deg at, vet du hva, gratulere! Etter dag 4 så har du alt innholdet klart, og nå skal det legges opp steg for steg til salg. Så hva trenger du, kjære deg? Jo, du trenger en e-postmarkedsføringskanal og eller messengerbot, en chatbot, pluss en nettside eller en landingsside leverandør om du ikke har det. Go get it! Og med det sant, så det noen som har det allerede og ikke bruker det til sovepenger, og noen har ikke vært bort I det helt, har bare e-postmarkedsføringskanal. Hva snakker du om, Isa? Sant? Jo, det hvor du kan sende flere e-poster til samme person, til de som kommer på lista di, når de skriver inn navnet sitt og e-posten. Messenger chatbot, den hva skal jeg si, litt sånn I lufta, fordi det kommer en del nye regler på det, men den kan funke hvis du tweaker den. Har du ManyChat eller en chatbot, så se hvordan kan du bruke den. Og så kanskje du har en nettside allerede, eller du har tenkt å skaffe deg en nettside, sant? Alle de tingene kan jeg hjelpe deg med hvis du vil det. Eller at du har en landingsside leverandør som lead pages eller noe annet. Noen bruker jo det hvis du allerede I business. Du ikke I business allerede, så kan du kanskje tenke, herregud, det her alt for mye. Men da spørsmålet mitt til deg, vil du ha sovepenger eller ikke? Fordi at det kommer ikke gratis, kjære deg. Man trenger faktisk brett opp armene, komme inn I whatever it takes modus, I god modus og si at, vet du hva, det her det jeg vel å gjøre, sant? Og det noe med det å være inne I, ja, komme inn I den modusen og bestemme seg, sant? Jo, det kreves en jobb hvis du ikke har en e-postmarkedsføringskanal eller nettside. Hvis du har noen av de tingene, så trenger du å ta opp telefonen og ringe folk hvis du skal selge. Men det ikke det her det snakk om. Det her snakk om sovepenger, sant? Så... det et enkelt Google-søk kjøp mitt enkle produkt som jeg skal snakke om på slutten her som nesten gratis eller du kan gå all in sammen med meg alt etter hva som passer deg jeg skal snakke om det på slutten av denne sendingen her så I hvert fall det du trenger det det minste du trenger det en e-postmarkedsføringskanal og en nettside et sted hvor folk legger igjen pengene ikke sant? Så det neste du gjør da å lage en opt-in-side en landingsside
en side som forteller folk hva de skal få av deg hvis de legger igjen sin e-post eller klikker på Messenger. Og jeg vil si at jeg foretrekker e-post der, men man kan tvike det litt med chatbot nu også hvis man har lyst til å nerde litt. Så det ok, sånn som jeg har gjort nå, så har jeg bare lagt en chattefunksjon på nettsiden min, sånn at de som vil komme I kontakt med meg kan gjøre det også. Så det så enkelt, og du har jo sikkert gjort det veldig, veldig mange ganger, lagt igjen ditt navn, din e-post, og så har du fått noe på e-posten din. Kanskje har du allerede drift, men tenk at, vet du hva, jeg vil bruke det her til sovepenger, nå vil jeg komme I gang med sovepenger, sant? Så du må bare se hvor du henne, og se hva det du har lyst til å få til. Sett deg et mål, når skal du starte, når skal du få de første pengene inn, forplikte deg til å gjøre det, og finne ut hva skal du bruke det til, sant? Hva det slags goodies du skal gjøre, hva vil det gjøre for deg å få 5000 kroner ekstra I måneden. Hva vil det gjøre for deg å få 20000 kroner ekstra I måneden? Hva vil det gjøre for deg å få 2000 kroner ekstra I måneden? 10000? Hva enn du setter deg som mål, sant? Men det handler om å komme I gang. Det noe med de her første sovepengene. Så bare, yay, da gjorde du det første salget, sant? Og da det bare å skalere oppover. Så, lag en takkeside som de automatisk kommer til med en gang de legger igjen sin e-post eller klikker på Messenger. Fordi at der takker du. Oh yes! Tusen takk for at du ville ha det her. Plus fortell om ditt første produkt som kun til salgs der og da til den prisen. Og la det faktisk være sannheten at de ikke får det til samme prisen en annen plass. Vet du hva? Folk I modus allerede da. Jeg elsker takkesider, sant? Så takker de ja til ditt første produkt, sender du dem til side nummer 2, som en upsell, hvor du gir dem muligheten til å kjøpe ditt neste produkt. Sant? Tada, du har solgt produkter, før de inne på lista di, sant? Før de har gått inn på e-posten, fordi det så mange som sier, åh, det så mye e-posten, jeg orker ikke å bli overdynget av e-posten. Ja, men hvis du hekter dem med en gang de I modusen, sant? Så gjør det noe med dem. Da det kanskje, har de lyst på det tilbudet. Kanskje har de allerede sagt at yes, jeg vil ha den freebien, så de I modus, så de faktisk allerede kjøpeklar. I hvert fall merker jeg det hos mine også. Man orker ikke så mye frem og tilbake og sette av 10 om 2 uker til og bla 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 ditt og datt. Nei, vi vil ha løsninger nå, sant? Så det noe med det at alle kommer uansett på din liste om de kjøper eller ikke på den takkesiden. Så du kan fortsette å bygge et godt forhold og gi din kunnskap sånn at flere kjøper. Noen trenger mer tid og noen elsker å få løsninger der og da. Altså, who cares? Det bra uansett, sant? Så fantastisk. Så skal vi se. Da har vi den. Så jeg håper at den her inspirerer deg. At den gjør sånn at du tenker at, vet du hva, yay, så jeg vil ha sovepenger, jeg vil også sette I gang sovepenger, jeg klar til å få sovepenger. Fordi at det noe med det å faktisk ta action på det, bestemme seg at det her det jeg vil gjøre nå, det her det jeg tar action på, og det bare jobben. Det bare jobben med å gjøre det. Så vil jeg avslutte denne sendingen her. Med å invitere deg med videre, hvis det passer for deg, hvis du kan kjenne at, ah yes, det her var interessant I sak, hva kan du gi meg mer? Yes, det to muligheter under her, og på den ene, så står det, man faktisk ser selv, så står det, få sovepenger, 2 timers webinar, se når du vil, halv pris nå, kun 399. Det så enkelt som det. Jeg har tidligere hatt et webinar, hvor vi går igjennom det her med sovepenger, kalte det passiv inntekt før, hvor vi har 2 timer med rått innhold, hvor vi snakker om forskjellige typer sovepenger, og hvor jeg også viser hvordan du gjør det, steg for steg, akkurat hvordan du gjør det. Så hvis du lurer på, jo, jeg vil gjøre det her, men jeg litt usikker på hvordan jeg gjør det her, hvordan skal jeg sette det opp, hva skal jeg gjøre, og hvordan kan jeg få det her til rett og slett mer juice på det her. Da kan du nu få til halv pris, 399, normalt 798, webinaret, 2 timer, hvor du kan virkelig dypdykke inn I det her. Hvis du vil se mer til meg, hvis du har lyst på å få fart på din online business, så ligger det et webinar på min Gullmastermind-side. Trenger ikke opp til deg inn, det bare å klikke rett inn på webinaret der, og da kommer du til salgssiden for Gullmastermind. Der ligger øverst, ganske høyt opp I hvert fall, et webinar hvor du kan se 5 steg til å få fart på din online business. Og der dykker vi inn I mer bredere enn sovepenger også.
så har du muligheten til å bli en gull mastermind hvis du ønsker det. Jeg har nylig åpnet opp for at man kan være med en hel, altså være med på månedsbasis uten å forplikte seg til å være med på ett år. Så kan du bli med på en måned. Og da får du faktisk verdier for, jeg vet ikke hva det for noe, men det du får tilgang til absolutt alt, det flere hundre tusen. Du får tilgang til absolutt alt og betaler en månedspris, og det ingen binding på det. Så det en option, det flere som har spurt etter det, så har åpnet opp for den muligheten, sånn at det kan være lettere å ta action. Yes! Jeg håper at dette motiverte deg, inspirerte deg, ga deg noen informasjon, og kanskje en bitteliten transformasjon også, til å skaffe deg sovepenger. Registrer deg inn, så får du pdf-en også. Bare legg igjen fornavn og e-post under her, så får du pdf-en som jeg viser deg under denne livesendingen. Og så håper jeg at jeg ser deg videre. Ønsker deg en fantastisk herlig dag, og håper at du får fart på dine sovepenger.